Hallo! Jeg er Marina Nordahl fra Haugesund. Jeg driver mitt eget byggtapetsermesterfirma. Jeg er leid inn her for å pusse opp hus her i Nedstrand. Kjempekjekt! Tettstedet Nedstrand i Rogaland er kjent for sitt flotte og mektige naturlandskap. Og ingen jobb er for stor for maleren vi møter her, Marina Nordahl. Hei! Det var jo alvorlig vakre omgivelse her i Haugesundsområdet. Ja, velkommen til Haugesund! Eller Nedstrand, eksotiske Nedstrand er vi, men jeg er jo haugesunder da. Og det er liksom min far da som startet firma i 1987. Og så har jeg vært med han siden jeg var 12 og elsket dette. Og jeg har bygd tapetsermester selv da. For meg som håndverker er det jo det det betyr nå, altså kvaliteten og lidenskapen jeg har til det. Jeg bryr meg ikke om jeg er Norges hyggeligste, for jeg prøver å være hyggelig. Men jeg prøver å gjøre best mulig jobb for meg selv og for de som skal ha jobben. Det er gamle lensmannsgården fra 1910, så der driver vi med å restaurere. Ja da, så hold på en stund, men det blir veldig bra. Kom og se. Takk. Alt det jeg gjør, forarbeid jeg gjør, det er 70-80-90% av det jeg gjør, viser ikke igjen. Jeg bruker så mye tid på alt jeg gjør. Jeg har sikkert gått 14 ganger gjennom alt per kvadratcentimeter i det huset. Alle kan male, eller alle kan legge på en farge, ikke sant? Men hvor holdbart er det, og hvor pent blir det? Så det er derfor det må gjøre skikkelig. Malepensel eller skrape? Det blir malerpensel, for den kan jeg alltid fikse og gjøre det fint med. Jeg trenger ikke skrape nye ting. Jacuzzi eller bade på stranda? Jacuzzi. Jeg har en egen jacuzzi på tankterrasse. Jeg kan ligge naken. Og i morgen kommer det 6 venninner som skal drikke kava med meg oppi der. Kjøre båt ut på havet eller kjøre motorsykkel på veien? Oi! Det må bli motorsykkel. Haugesund eller Stavanger? Haugesund. Hus fra 1900-tallet eller 2000-tallet? 1900. Trappen har jeg skrapt av 6 liter med maling. Og så har jeg beholdt gamle motthold og gammel historie, og ny har jeg fjernet. Det blir fint da. Det blir fint. Det blir så grunnig. Ja, det blir kjempefint. Når jeg kom her første gangen, så ville jeg ta fanger på litt farger som hadde vært i 110 år. Og så fant jeg ut, lenge før mye var begynt her, at jeg ville bevare den. Denne malingen her har jeg laget selv. Det er en beroligende blåfarge som jeg tenker ville kle huset. Har du en egen farge på den? Jeg har masse tall. Ja, ja, ja. Men det skal ingen få, for det er kunden sin egen farge. Dette er to flere dør fra 1910. Det blir lekkert. Hva er det morsomste med jobben din som maler? Det er kreativiteten. Det er, og masse kjekke kollegaer, selvfølgelig. Og jeg jobber med masse flinke folk. Men det at jeg får levere perfekte resultater, jeg er sånn 100%, jeg gir meg ikke før det perfekte. Utrolig kjekt at dere ville komme og se hva jeg holder på med. Lykke til videre, dere også, og lykke til med de andre håndverkerne. Ha det godt, kjør pent! Jeg skal gjøre det. Ja, ha det.